Hei, og velkommen til BCD5 sin bordtennishall i Hirtshals. I dag er vi faktisk så heldige at vi har besøk av det egyptiske landslaget, som er helt perfekt til våres formål i dag. I dag skal vi nemlig kikke litt på blokken, og hvilke spesifikke områder man skal tenke på når man blokkerer en loop. Og dette slaget, etter min mening, er et veldig undervurdert slag, som veldig ofte blir oversett i forhold til disse fantastiske slagene som man ellers ser med opp, der man kommer inn og looper tilbake. Men så er det så heldig at våre egyptiske venner, de er rett og slett eksperter på dette området. Kanskje fordi at de ikke har blitt lært opp av en trener som tenker kun bordtennis. Fra de var helt liten, så har de utviklet sånne ganske individuelle slag og funnet ut av den riktige måten å kjøre en blokk på. Så dette blir spennende. For the block, when you touch the ball, you must hear it hard when you touch, because if you hear soft, maybe go ball the up or not control. When you hard here, you can control very good. You play straight or play cross with good quality and very hard. And I think most important for block, you hear very hard, not soft. Go out. Så det Colette snakker om er at når man strammer håndleddet litt grann i det man treffer ballen, så automatisk fjerner man litt av skruen som ellers ville reagere veldig sterkt på racketen. Så man gjør dette, så er det lettere for å kontrollere ballen. Vi er så heldige at det er Vike Nilsen, grønlandsk mester, en mester i å blokkere, og har valgt oss å gi et lite tips. Det er viktig å flytte målspillere på siden, fordi så får man nemmere løb med at arbejde med. Så det Vik sier er rett og slett at man hele tiden skal huske å flytte motstanderen ut av posisjon. Fordi at hvis man gjør dette, så får man rett og slett en mye lettere ball å arbeide med. Når dette er sagt, er det bare å komme seg ned i hall og spille så mye som mulig. Det er kun på denne måten man kan bli en bedre blokkspiller. Takk for meg.